Det er her på strekningen mellom Grong og Moirana storoffensiven nå satt i gang. Nærmere bestemt er det strekninger på Namsskogan i Nord-Trøndelag og i Trofors- og Elsfjord-området i Nordland som er gjenstand for omfattende utbedringsarbeidet. Nærmere 80 000 betongsviller skal i sommer legges ut her og erstatte de til dels dårlige tresvillene som i fjor var sterkt i søkelyset, blant annet i samband med togavsporinger. Disse betongsvillene, som vi her ser noen av, blir lagt på plass, veier til sammen 20 000 tonn, og de måtte i vinter fraktes på hundrevis av jernbanevogner fra betongfabrikken i Verdal. Moderne tekniske hjelpemidler er satt inn i arbeidet. Likevel er det nødvendig med et stort personell. Til tide vil omkring et par hundre mann være fullt sysselsatt med utbedringsarbeidene på Nordlandsbanen. Disse omfatter ikke bare skifte av gamle tresviller til betongsviller, også overgang til kraftigere skinnedimensjoner hører med til det investeringsprogram som settes ut i livet. Dette er nødvendig for at linjen bedre kan tåle de store belastninger som den økte godstrafikken påfører banestrekningen. Det er klart at dette skiftet til større skinnedimensjoner også vil fortsette neste år på strekningen Grong-Moirana. Men når det gjelder sviller, vil det aller meste av utskiftningsprogrammet på denne banestrekningen være fullført når årets sesong er over.